Jeg heter Jostein Hellevig, kommer fra Stavanger, og titlen jeg går og bærer på tilrettelegger og naturfotograf. Som tilrettelegger så det å samle fugler og dyr. Det som jeg prøver å finne ut, det hva fugler og dyr spiser, og så må jeg finne en fin måte å gi det til dem. Og da gir jeg den maten her i flotte kulisser, sånn at våre gjester som fotograferer og filmer får de beste kulissene. Og så det som en måte å lage postkort. Jeg lager postkort, og så fyller jeg de med fugler og dyr. Kongeørnen har en spesiell plass i hjertet mitt. Hun vekte min interesse når jeg var liten, både med sitt uttrykk og sånn hun ser ut. Og så elsker jeg fuglen, for hun lever under tøffe omgivelser og har et veldig hardt og tøft liv. Og det å få være inne på hverdagen hennes, det gir meg utrolig mye. Utrolig spennende. Denne gården som jeg har kjøpt oss her, den på ca. 2350 mål. Og han har et veldig sånn vekslende terreng. Vi liker det. Vi har masse skog, vi har fjell, vi har rypeterreng, vi har daler, vi har bekker, vi har elver. Det en variasjon i denne eiendommen som helt spesiell. Og det innebærer igjen at vi har mye variert fugler og dyreliv her.